Her mister den australske tennisspilleren Mark Polmans hode under en kvalifiseringsmatch mot Stefano Napolitano i Shanghai Masters. Polmans skyter ballen i nettet og blir så frustrert at han kliner til på returen og treffer dommeren rett i fleisen. Hendelsen førte til umiddelbar diskvalifisering av Polmans, og Napolitano vant på walkover. Flere har reagert på utbruddet, blant andre stjerna Nicolas Kyrgios, som lurer på hvor høy bot landsmannen vil få etter hendelsen.